Gymbros podcast är en stolt samarbetspartner med Gymgrossisten som är en av de ledande aktörerna innanför kosttillskott och träningsprodukter. Med koden Gymbros får du nå 15% rabatt på ordinär pris på hela sortimentet I både Norge och Sverige. Alltså med koden Gymbros får du nå 15% rabatt på både gymgrossisten.no och gymgrossisten.se. Då har vi West Coast Trophy overall-vinner Manuela Gracie. Gratulerar med den. Jo, tusen tack. Det var ändå en overall till meritlista. Ja, det var väldigt gøy. Du har sedan tidigare, var det, är det Norway Classic du har vunnit tidigare? Ja, och samme fjor, samme sång. Och så var väl jag debutant I 2019. Da kunsten stilte jeg I Sandefjord. Du var debutant nå sist I forrige fjord. Åh ja, du debuterte I 2019. Hvordan gikk det da? Jeg vant seniorklassen min I Sandefjord, og så ble det slutt etter det. Ja, så du har bare vinner, du? Ja, nesten. Ja, det jo greit. Jeg har sett litt bilder fra Sverige, det så veldig bra ut. Tusen takk. Var du selv fornøyd med... fremtreden? Veldig. I fjor så, eller nå når jeg ser tilbake på fjorårets videoer av iWalk og sånt, så har jeg liksom lukket øynene og var sånn nei. Åja! Mens I år så synes jeg det gikk mye bedre. Åja, men er det nå, først nå I år, da når du ser tilbake på fjoråret, som du synes bare sånn, å nei, det vil jeg ikke se? Nei, det var I fjor også. Det var I fjor også? Ja, jeg var ikke fornøyd. Åja! Så... Den oppsisten har jeg virkelig jobbet med posering og flow og alt, og da satt det mye bedre nå, altså. Ja, ok. Ok. Men det setter jo også litt ting I perspektiv, da, for ja. Både jeg og Heidi satt jo og kommenterte at du var veldig flink da, i fjor, ikke sant? Så det sier jo litt, men det vel også en sånn ting da, som gjør deg også at du faktisk en veldig, veldig god atlet, det at du helt... Du ikke fornøyd på en måte da? Nei, det alltid noe småpikk jeg klarer å se som må endres på en måte. Ja. Også med posering og sånt, altså, det jo ferskvare, det må man jo bare, kan bare gjøres bedre hele tiden. Ja. Men nei, jeg blir aldri fornøyd. Nei, jeg skjønner det. Og det regner jeg med at det ikke bare nå på preppen som du øver posering og... Nei. Det hele tiden? Mm. Jeg har jo satt frem alle videre og sånt som jeg klarte å finne fra fjoråret, når jeg kjørte off-season, og så I detalj på en måte hva som må jobbes med, og har egentlig øvd helt siden jeg gikk av scenen. Hvor mye snakker vi per uke, hvor mange timer? På off-season så kan jeg kanskje tenke meg sånn en time hver dag. Hver dag? Og nå så det 2,5 til 3. Køtter du, eller? Så det ganske mye. Bein har forsørt seg. Åh, herregud. En time per da. Det jo helt insane. Det må til. Blir du lei? Nei. Aldri. Du synes det gøy? Jeg synes det veldig gøy. Det jo bare å få opp musikken, og så være I en helt egen boble. Og så filme seg selv, og så ser man alltid noe som må forbedres. Ja. Jeg tenker det kan ikke være så veldig mye annen fritid som du liksom har. Dagen pakka, for å si det sånn. Ja, du skjønner, ja. Du må liksom utnytte tiden maksimalt. Ja, virkelig. Så nei, det lite tid nå, men det går rundt da. Men det da... Komplett posering med I sko og bikini og full pakke, liksom? Ikke bikini. Nei, ok. Da det mest... Jeg kjører jo bare I tights og sportsbh og sko. Ja. Men når det iWalk og sånt, da tar jeg heller bikini, for da ser jeg på en måte hvordan jeg ser til de forskjellige vinklene, da. Ja. Og da det mye lettere å sette opp enn iWalk også. Ja, skjønner. Du har med øverposering, filmer du deg selv noen ting og ser... Ja. Og da går jeg sånn I slow motion, for da tenker jeg at alle tar noen en bilde nå, så skal det se bra ut uansett. Ved hvert eneste knips. Ja. Så fingeren litt feil, da må man øve på det også. Så det samle av fingre. Ja. Det sånn småpeke, altså bare Absolutt. Hvordan du holder fingrene, altså. Ja, det har så mye å si når man ser på helheten. Ja, ja. Man vil ikke stå her ute. Hei, hei.
Så det vil si at nå I morgen så kommer vi få se et tilnærmet perfekt. Jeg håper det. Ja. Følte det var perfekt I Sverige, eller? Eller var det fortsatt noen ting du kunne... Fortsatt flere ting jeg kan bli bedre på, men mye bedre enn sist I hvert fall. Ja. Da det så bedre ut, og jeg var mer rolig på scenen også. Sånn treningsmessig, om vi tar nå siden fjoråret da, det halvannet år siden cirka du vant da. Så denne off-season som har vært nå, har det bara varit som generell träning håller jag på att säga eller har du haft någon typ svagheter då lyft du haft som skulle ha förbättrat något du har fokuserat på? Nu har vi ju sett att jag har ju ganska grej ramme till bikini generellt så det gällde ju egentligen bara bygga mer muskler där det trängtes. Mm. Och det klarte vi ju. Vi är ju nu är ju 15 centimeter skillnad från I fjor på samma vikt. 15 centimeter, det vill säga totalt 15 totalt. Mm. Det är mycket. Det är på 10 månader så på off-season bara. Wow. Så ni packar nu. Ja, det skönt. Ja. Det är bra jobba. Och jag kan eller jag ser på vad det är du berättar om med posering att du går över posering varje dag en timme. Det säger man att du är lika målinrättad när du kommer till träningen och kosthållet säkert också. Ja, absolut. Kostholdet det jo mer fritt, men jeg følger jo makros og rundt, så det ikke noe at jeg tar etter off-season, eller etter konkurransen at jeg skjeier helt ut. Teller fortsatt kalorier og alt sånt. Blir det noe måltid nå I morgen for eksempel etter konkurransen? Jeg håper det. Jeg fikk ikke det sist, men vi får se. Jeg forventer ingenting, har jeg lært. Okej, så du följer kostnadsplan hela året och du missar inte någon träningsökter eller? Nej, jag har en coach för att bromsa mig ner. Och jag såg det, ja. Så det att komma sig på gymmet är inte något problem? Nej, det att komma sig ut det. Komma sig ut av gymmet, där sliter jag. Okej. Är det, hur många ökter I uka har du? Akkurat nå 4. Och så har jag ju haft ganska mycket cardio den säsongen. Sist hade jag ju ingenting. Men vi har pushat mycket hårdare den här gången än sist. Är du hårdare? Är formen bättre nu sist? Ja. Mycket hårdare. Och hårdare ska jag bli också. Ja. Vad du sa om nya cardio och mycket cardio snackar du? 1,5 timmar. Okej, så 1,5 timme cardio, 3 timmar posering. Och sen timme styrketräning. Så är det jobb, och så är det skola. Det här plus skritt. Och så är det ni som säger att de inte har tid att träna. Ja, nej. Alla har tid att träna. Herregud. Men 4 dagar I uka för då för en då som älskar att vara I gymmet, för det är väldigt lite. Nå har det gått veldig greit, for jeg har jo hatt så mye annet å holde på med, men når jeg tenker sånn, når jeg ikke under konkurranseoppkjøring, så ja, det kan, da jeg litt for mye fritid, det kjenner jeg. Herregud. Ja, det bra. Du var med på West Coast Trophy, nå det Tønsberg Open. NM om 3 uker, regner med? Jeg kjører ikke NM, jeg drar heller til Arnold. Du drar til Arnold, ja? Noen flere konkurranser der etter også, eller? Malta, og så håper jeg å kvalifisere meg til VM I desember. Ja, det tror jeg ikke skal være. Har du vært med internasjonalt før? Da tenker jeg EM eller VM? Ja, jeg var I EM I fjor. Jeg fikk en 6. plass, og så var jeg på nordiske også, 3. plass, og så var det jo Sandefjord og Tønsberg da. Nei, Norge Classic. Ja, det en mål du får komme deg på, altså. Ja, jeg håper jeg får kvalifisere meg I morgen. Nå som nå kvelden før konkurranse, er du en sånn person som har nerver, eller er du helt kjemperolig og... Jeg hadde nerver når jeg kom hit, og da tenkte jeg sånn, shit, nå skjer det.
Men alltid når jeg våkner, altså dagen til konkurransen, så er jeg helt rolig. Da er det bare å slappe av. Jobben er gjort, liksom. Du skal ikke gjøre lakosering nå i kveld? Jo, jeg må det. Og ta en ekstra runde på å sikre meg at det sitter. Herregud, jeg tenker med all den poseringsstemningen, det må jo nesten bli sånn at du, når du lukker øynene på kvelden, at du faktisk ligger og visualiserer hvordan du går. Ja, jeg gjør det. Det er jo, bare tenke hvor dommeren er. Så det er en stor del av gamet. Ja, det skal bli veldig spennende å se. Jeg gleder meg skikkelig. Hva gjør du i fremtiden? Er det bikini som er klassen din, eller er du sånn som Solveig som kanskje vil gå videre til wellness etter hvert? Klarer jeg å bygge så mye som Solveig, hadde jeg veldig gjerne gått videre til wellness. Mm. Men vi må se. Jeg er jo fortsatt liten i forhold. Altså, det kan bygges på, på en måte. Så der må vi se. Jeg går ikke over til wellness for å bli en av mange bare. Nei. Hvis du går over, da skal du på en måte fylle klassen. Da skal jeg være som Solveig, da skal jeg vinne overall på i nordiske, liksom. Ja, ja. Første gangen. Det var vel egentlig det svaret jeg forventet meg å få. Men jeg tenker da, om du har klart å bygge 15 cm på 10 måneder, så jeg tenker at du må jo ha relativt god genetikk til å bygge muskulatur, da. Ja, og Remet klarer jo å sette opp program også, så nei, der er hun veldig bra. Ja. Det er Remet som koser deg? Yes. Det er det som fortsetter, ja. Mm. Ja. Og det så vi også første gang jeg stilte med henne, det var jo i fjor. Mm. Og da hadde vi jo et år der vi jobbet sammen. Da også har det jo skjedd masse. Fra 2019 til ja, 2023, da. Mm. Så hun vet absolutt hvordan man bygger. Ja, ja, uten tvil. De er veldig kunnskapsrike, både hun, Alexander og alle sammen. Absolutt. Om du selv ser på fysikken din nå, er du fornøyd med den som en bikini-fysikk, eller er det fortsatt ting du har lyst til å forbedre? Jeg kan alltid bli bedre, men jeg tenker kanskje altså, skuldre, rumpe, det er... Kan ikke bli, det kan aldri bli for stort, tenker jeg da. Ikke sant, ikke sant. Skuldre er jo en sånn ting som just for å få fram den illusionen da. Ja. Midjen har jo alltid vært liten, så det er liksom... Ja, der har du god genetikk. Det er veldig god genetikk, ja. Med den smale midjen, det er noe Heidi alltid snakker om, ikke sant? Just det å ha den naturlige smale midjen. Og den er jo enda mindre i år enn det den var i fjor. Det er enda mindre. Er det noe dere har jobbet med, eller? Nei. Det har bare blitt sånn. Det har bare blitt sånn. Men nå er du i bedre form også, ja, så... det kan være det, ja. Ja, ikke sant. Dieten denne gangen i forhold til i fjor? Mye hardere. Mye hardere. På grunn av kardion, mindre mat, eller...? Kroppen har ikke respondert like kjapt som det vi ønsket. I fjor så bare raste jeg jo ned i vekt med en gang. Mens vi startet ganske lavt i mars nå også, men da reagerte ikke vekten særlig, men målene gikk jo ned. Men det er ikke ut til å ha dårlig tid, så vi har liksom bare kuttet hardt da, for å komme i form i tide. Mm. Så det har vært en tøff diet? Det har vært en tøff diet. hele veien? Ja. Mer eller mindre? Ok. Sulten? Ja, litt, men det går. Men det må jeg si då, det gör ju då den insatsen du har lagt ner med posering och allt det ändå mer imponerande. Det är timmar om dagen, jag klarar inte att svälja det alltså. Men så tänker jag sånn, ska jag spise så lite så ska jag stå på den scenen och inte kunna posera. Det skjer Nei, ikke. Det skal være verdt det. Ja, det skal være verdt det. Bra poeng. Veldig bra poeng. Herre. Forventninger til morgendagen da? Akkurat nå bare koser meg egentlig. Ny show, ny konkurranse. Jeg er imponert. Jeg er skikkelig imponert. Som sagt, jeg skjønte at du la mye i det med at det var... De mengdene der vi snakket om, det kunne jeg aldri tenke. Så hatten av til deg.
takk. Og et stort lykke til. Og, jo, det må jeg også spørre. Vi må spørre litt om den magiske Peak Weekend. Ja. Er det noen store forandringer i Manjola-huset, holdt jeg på å si? Sånn, eller er det omtrent Nei, akkurat likt? Det skal være likt. Kyllingris, det kroppen er vant med. Ja. Det forandrer ingenting. Nei. Ser det bra ut på mandagen, så... Så hvorfor endre det, tenker jeg da. Nettopp. Veldig bra. Ja, vi snakket jo med det vi hadde med Hanne her på podden i forrige uke, ikke sant? Og det var akkurat det hun sa også. Liksom, hvis du ikke er i form for Peak Week, så blir du ikke magisk nei, i form. Nei. Det er ikke sånn at du kan gå ned 3 kilo på Peak Week. Da har du ikke vært i form til nok, liksom. Ikke sant. Så som andre ord, minimale forandringer. Ja, ta det kroppen er vant med, det du vet kroppen trives i. Og ikke noe særlig vannkutt eller noen sånne ting? Eller? Nei, vi ser ikke noe vann eller salt. Det er skal. Godt å gjøre. Masse lykke til, Majola. Tusen takk. Jeg regner med at du skal få litt farge på kroppen, ja. Nei, jeg blir Shrek, jeg. Nei. Åja? Tapp meg farge, så den venter jeg med i siste liten. Du venter i siste liten, ja? Mm. Okay. Er det huden reagerer, eller hva? Ja, jeg blir helt grønn, så da må jeg bare liksom vaske av meg i dag etterpå, så... Hvor lenge må du vente, da? Jeg tar helst 2 eller 1 time før scenen, da tar jeg og legger på meg farge. Og du har ikke tatt noen ting før det? Ingenting. Aha. Så jeg må ta nærme scenetid. Yes. Første gangen du fant ut det, ble det sånn panikk da, eller? Husker jeg 2019, lille Manjola på 19 år, ble helt grønn og var sånn, oi. Hva gjør jeg nå? Ja. Og så hørte jeg skulle dusje av meg, bare, hei, jeg kan jo ikke det. Helt panikk. Yes. Ja. Jeg tror jeg vet at noen kan få sånn grønnskjær, men jeg har aldri hørt så ille. Nei, det er magen under armene, det var ryggen også en periode, så nei da. Ja. Skal vi se. Ja, men det er godt å finne ut av det nå da. Ja, absolutt. Så kommer jeg på scenen i morgen ikke er grønn, da er jeg strålende fornøyd bare der. Jeg krysser fingrene. Ja. Masse lykke til, Majola. Tusen takk.